Hallo, alle sammen. Klokka er... Plutselig så kan jeg ikke, klokka er 11:50. Jeg har vært på jobb i dag. Jeg begynte på jobb klokka 5 til morgendag. Fordi vi skulle ha varetelling. Har merket magen ganske bra i dag også. Men det er jo ikke noe rart i det. De har jo trøkket og ordnet og styret. Jeg har også vært hos legen. Dere så heisturen min. Jeg skulle egentlig til legen i dag for at jeg skulle ha henvisning til ultralyd. For å sjekke dette med hvorfor jeg hadde så vondt og sånn. For, ja, jeg har også satt på oppvaskmaskinen i dag. Det er derfor jeg bråker. Ja, for jeg trengte ultralyd. For jeg følte på meg at ikke det var vridning på tarmen som var problemet. Så jeg hadde avtalt med legen at jeg skulle komme og få henvisning til ultralyd. Men ettersom i helga, som når vi endelig fant ut hva det var, at det var det brokket som var problemet, så ville jeg fortsatt beholde legetimen min, for jeg ville snakke med henne om ja, det som hadde skjedd i helga, og for jeg regnet med det at hun ikke visste om det. Og det gjorde hun ikke heller, for hun får ikke papirene fra sykehuset så kjapt. Hun ble jo like sjokkert som meg når vi ned sa det at de hadde sagt på sykehuset på nyttårsaften at det brokket har vært der siden jeg hadde nyrestein, for det hadde jeg jo, det er over et år siden jeg hadde nyrestein nå. Så jeg er ganske sikker på i hvert fall. Så jeg har hatt det brokket ganske lenge uten at de har sagt noe. Og det synes jeg er litt teit. Men sånn er det. Men i hvert fall, nå har jeg vært hjemme en stund. Jeg har bare sittet og sett på litt YouTube-videoer og sånn. Jeg har liksom ikke energi i dag, kjenner jeg. Nå skal jeg ikke jobbe før på lørdagen, så det er egentlig litt deilig, for da skal jeg liksom bare roe det helt ned og få tilbake energien min, tenker jeg. Men det er jo mandag i dag, og dere vet hva mandag betyr. Det betyr reklameaviser. Så jeg har funnet masse fine tilbud. Her er bunken min for denne uka her. Ops, har 10 og 20 kroners tilbud. Det har vi på jobben også, men jeg hadde ikke fått noen reklameavis fra meny i dag. Så den kommer sikkert i morgen, eller noe sånt nå, så da skal jeg rive ut av den nå. Men på Ops så hadde de 4 for 20 av de der Vasa-knekkebrød. Det er et veldig bra tilbud, så det tok jeg. Så var det 20 kroner for 4 pakk med sauser. Og sånne edamame sojabønner, og det er ganske godt. Og de er ferdig renset, de som de hadde der, så da tenkte jeg, det er greit. Jeg tror det var Ops i hvert fall. Ja, det var Ops. Så hadde de 2 for 15 av de her på, det tror jeg var Coop Extra. Men tilbudet på Opsen er jo bedre, for du får 4 for 20 i stedet for 2 for 15. Men sånn... Jeg reivet det her før jeg så det tilbudet, så da legger vi den vekk. Så var det 2 for 10 på Spar av liksom litt sånn tomater og champignon og sånne ting, så det tenkte jeg var greit. De hadde også masse sånne litt forskjellige sånn 10 kroners. Det som lokket meg var kalkunkarbonadene og kjøttpølser av kylling og kalkun. Det likte vi. Så derfor tok jeg den. Så er det også ja, 10 kroner for dem. Det er jo da bedre tilbud på Ops. Og 10 kroner for smørost. Det var også 10 kroner for fiskegrateng. Og 10 kroner for brunost i skiver. På Mega så har de minus 40% på alt fra Findus fiskeretter. Og det er et veldig bra tilbud. Pluss at de har veldig mye bra. Og jeg er veldig opptatt av at i år så skal vi spise mer fisk. Så må vi ha det. På Europris så var det 50 kroner for plastfolie og aluminiumsfolie i sånn dispenser, og det synes jeg var litt kult. Derfor tok jeg den. Det var også 3 for 20 av noen sånn hakka tomat type ting. Og så var det 10 kroner for tøymykner, og det er 750 milliliter, så det er en ganske stor flaske. Og 10 kroner for 500 milliliter med såpe. Jeg og Pia skal få gått gjennom det vi har allerede, sånn at vi vet hva det er vi trenger og sånne ting. Men jeg tenkte jeg kan jo like godt ta det ut.
Og så var det 10 kroner for pølsesuppe og 10 kroner for pasta. Poser, alt oppi. Jeg tror vi kjøpte ganske bra med det her i Sverige nå sist, så jeg tror ikke vi trenger det. Men jeg tok det ut i hvert fall. Så da er dagens tilbudsjobb gjort. Kanskje du klarer hva det er? Jeg ville bare vise dere lysa i Moss. Er det en ting vi i Moss kan, så er det å pynte til jul, holdt jeg på å si. Vi gjør alltid en veldig bra jobb med julelysa, spesielt her i Moss sentrum. Nå skal jeg ta ned litt, for ellers ser det ut som jeg sitter og filmer han duden. Men skal vi se om vi får se her da. Og her pleier, rundt, her pleier det å være skøytebane når det er kaldere da, selvfølgelig. For nå er det lite skøytebane. Ja. Jeg sitter og redigerer videoen til i morgen. Det er en unboxing-video av noe vi har bestilt på havaristen.no. Det blir jo forklart i videoen hva det er, hvis ikke dere vet det. Men jeg og Pia har veldig lyst til å ta for oss en slags sånn budsjettserie nå i 2017. Litt sånn våre tips til hvor man kan spare penger, hvordan man kan tenke på visse ting. Sånne ting da. Herregud, vi er ingen eksperter, det er ikke det. Men vi synes sånne ting er veldig morsomt å tenke ut. Og tenke ut sånne små triks og sånne ting. Så vi har bestilt noe på Havaristen. Som mest sannsynligvis kommer i dag når dere ser den vloggen her. Så da får vi begynt å tenke ut den videoen. For vi har bestilt for Havaristen og Holdbart, som er to av samme type butikk da. Som vi har lyst til å ta for oss i videoen. Men nå er filmen. Nå driver videoen og lagres i iMovie, og så skal jeg bare bort på den andre PC-en og så gjøre den helt ferdig. Så magen er litt bedre nå, føler jeg. Jeg bevegde meg, jeg gjorde et eller annet rart i sted som gjorde at jeg fikk litt vondt, men jeg bare bevegde meg litt rart. Vi har hatt Petter og mamma her på taco i dag. Pia har gått og lagt seg, for Pia er ikke helt i form. Hun har litt sånn vondt i kroppen, og det har vært mye sykdom på jobben hennes. Og nå er det tydeligvis hennes tur. Men hun prøver alt hun kan å ikke bli syk, så hun gikk og la seg litt tidlig i dag. Så hun får en god natts søvn, det skal jeg gjøre også, for jeg har vært oppe tidlig. Sov jo ganske mye i løpet av dagen i går, men jeg fikk ikke sove så mye på natta, for da var jeg liksom, hadde jeg sovet så mye allerede. Så jeg skal prøve å ikke la det bli for sent i dag. Pia begynner på klokka 2 i morgen. Så før det så skal hun filme favorittene sine. Og så skal vi se hva annet vi finner på. Vi skal ut og få kjøpt vår ny søppeldunk til kjøkkenet. Spennende ting, spennende ting. Pluss at det var billig dopapir og tørkerull på Europris. Så vi tenkte vi skulle dra på den der også. Så. Men klokka er 10:45, og jeg blir nok sittende oppe litt tidlig i hvert fall. Så vi får se hva jeg finner på. Da er det tid for at jeg skal gå og legge meg også. Så da sier vi tusen takk for i dag. Takk for at dere så på. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Natta.